Jeg heter Nicolai Aars-Rynning, og jeg 13 år. Det jeg liker best med tennis å vite at jeg utvikler meg, og følelsen av å lykkes. Min styrke på tennisbanen at jeg ganske sikker, og at jeg ikke bommer så mye. Altså, jeg husker spesielt godt når jeg kom inn på Vang, fordi jeg var den siste av alle vennene mine som fikk vite at jeg kom inn, da. Så jeg ble veldig fornøyd. Jeg egentlig ganske glad for at tennis en individuell idrett. Alt går liksom på deg, da. Så det helt opp til deg om hvem som vinner kampen, da. Mitt langsiktige mål, det blir vel enten college eller å leve av tennis, da. Så, og kanskje åpne mitt egen tennisakademi i Norge.